Hei sånn folkens, velkommen tilbake igjen til Galactic Craft. Vi er på vei til å ta av til Mars. Så jeg håper i hvert fall det. Nå er det en Tier 2 rakett vi har her. Så vi får se hva som skjer når når vi kommer så langt. Han går en smule fortere, ser det ut som. Kan vi trykke F her nå? Ja. Her er fuelen som daler ned. Så nå skal vi ha med oss ting, sånn at vi kan i hvert fall lage oss en liten base der. Frem til vi eventuelt skal tilbake til jorda. Gikk en smule fortere da. Meget masse fortere. Mars, center dimension, gravity, heavy ball, no oxygen og gravity 38%. Hva skjer? Åja. Wow. Boing. Her har vi raketten, og vi har fuelen. Wow, det var en full tank, jo. Ikke meg vel? Her var meg også. Ha, kult. Ok, greit. Mars, ja. Så her har ikke vi vært før, folkens. Dette var jo litt... Det var vel litt av det vi skulle gjøre. Det var å komme oss til Mars. Skal vi se hva høyeste punktet er her borte. Så jeg lurer på å lage meg en... Skal vi se, hvis vi kjører opp... Oi, map. Seriøst? Der! Wow! Der borte er en dungeon. Nå glemte jo jeg selvfølgelig... Og da må jeg kiste. Ok, vi har ender kisten, så vi kan putte ting i den, men det blir ikke helt bra det heller. Men vi skal ta og lage til en liten... Så vi har dør. Dette her blir jo fullstendig skjevt, selvfølgelig. Jeg må jo ha 9. Spørs om vi har nok blokket litt her da. Vi har noe litt blokk igjen. Så jeg satser på at det skal gå greit. Vi får i hvert fall laget til en med tre her. Sola er der borte. Jorda er der. Ikke store greiene. Skal vi se. Skal vi ta en... Heller lage med noe sand herifra, hvis vi trenger det. Kanskje lage tak ut av det. Ja, vi har 64 til. Jeg tror det skal gå, altså. Vi har ingen glas. Nei. Da gjør jeg sånn. Skal jeg se om jeg kan
bruke noe av det her til hvor sola ned nå til hjernen. God darn it. Tenkte vi skulle prøve å få undersøkt den dungeonen der borte i hvert fall. Før ting ble helt mørkt. Men det ser litt dårlig ut. Sånn. Så skal vi bare fyre opp litt lys her. Sånn. Da har vi i hvert fall et lite kryp inn. Så det vi gjør her, vi gjør sånn, tenker jeg. Eller vi kan ta og sette den. Hvor du får sånn sent her. Jeg skal sette den her. For det vi gjør da, det er... Sånn. Så kan vi sette ned sånn at vi har klar den til å reise. Fuelorderen vår. Sånn kanskje. Så hvis vi tar den der sånn. Gri. Denne har jo den tappet seg ut med en gang den. Skal vi gjøre sånn. Skal vi enable den. Så not visible. Det er greit. Hvor er inngangen? Der er inngangen. Skal vi bare tette den igjen. Enn så lenge. Da har vi den der, ja. Så hvis vi da... ta den... skal fjerne den. Oi. Ups. Da har jeg tenkt å snu deg sånn. Så vi får kablene ned og inn der. Så skal vi ha oxygen der. Da skal vi ha det litt sånn. Så blir det en koselinje her. Nei, den skulle ikke... Oops. Again. Sånn. Not enough power. Det er jo greit. Men. Ja, vi kan faktisk sette en waypoint her. Mars. Base. 10, tar vi. Kjemmer litt opp. Men det jeg tror vi skal gjøre, vi skal ta og gå ut. For vi har faktisk... skal vi se, vi kan ta og putte ned den. Så kan vi hive inn i... det er den i hvert fall. Den trenger vi ikke. Den her tror jeg vi kan. Vi har ikke noe. Aha. Du prøver deg. Långt bort der. Men greit. Den trenger vi ikke. Resten trenger vi. Og en annen ting vi skal gjøre. Vi skal opp her. Oi.
Da gjør vi sånn. Må passe på så jeg ikke sånn. Så tror jeg jeg skal lage til en sånn. Hvis jeg har nok til det da. Det har ikke jeg. Liten spider-proofing. Jeg trenger jo egentlig bare å gjøre sånn. Yeah, yeah. For det kommer ikke spiderne seg opp, siden jeg må bruke to. Egentlig. Men greit, vi tar oss en tur bort til den dungeonen. Vi har ikke så veldig masse strøm igjen i denne stakkaren vår, men vi får prøve. Jeg vet ikke hva vi kan finne ned i her. Aner faktisk ikke. Jeg har sett noen. Wow. Wow. Jeg har sett noen filmer ut av dette her, men dette her har jeg aldri sett. Wow. Oh, damn. Her er faktisk monster som dreper deg. Kult. Ok, jeg har ikke lyst til å leke med disse her så mye. Hvem er deg da? Det var en litt sprø dungeon, altså. Det må jeg si. Ja, bare spreng nu. Au! Synes jeg er veldig dårlig gjort når jeg kommer her og skal være en gjest hos dere. Jeg lyser opp heimen dere. Så er dere bare ekle med meg. Du. Jeg lurer på hva jeg kan finne her da. Åh, nå må jeg nyse. Åh, det ble en litt inni meg nys. Men det går bra. Åh, jeg har jo nesten ikke batteri igjen. Jeg må få lade batteriene mine. Det går jo nedover. Åja, jeg sprintet jo. Da. Hvor
Hvordan lader jeg batteriene mine da? Jeg liker ikke helt det at det er dryper ting ifra taket her, eller? Det da. Kom her. Jeg skal ta et sverd her, tydeligvis. Jeg bruker denne her til lyse opp ting. Og drepe monsterspawner da. Sånn. Der er det. Oh shit. Evolved creeper boss. Oh god darn it. Nå har jeg liksom ikke batteri igjen. Så hva skal jeg da gjøre? Jeg har ikke mulighet. Jeg må få lade opp batteriet på denne her stakkars gunnen min. Så jeg tror rett og slett, folkens, at jeg kommer tilbake igjen om litt. Når jeg finner ut hvordan jeg gjør det, for jeg har jeg aldri gjort før. Så ja, jeg må faktisk bare vente litt da, for å fikse det. Lys opp her litt. Her er det i hvert fall masse ting, kan du si. Må jeg bare vente? Skal jeg bare stå og vente til jeg på et lade han. Ser nesten sånn ut, altså. Går litt bra, da. Stikker bare rett bort i huset mitt, og så stenger meg inne der, rett og slett. Nå var jo sola oppe, hva kjenner jeg? Og sperre oss inn med sånn. Ha, så da har vi jo faktisk muligheten til å fylle opp flasken våre. Det er jo litt greit. Men, ja, jeg kommer straks tilbake igjen, folkens. Det kan være vi må ned igjen på landjorda for å få lade opp igjen nære. Men jeg er straks tilbake. Hei sånn, folkens, da er jeg tilbake igjen. Jeg måtte ned på landjorda, så har jeg fått ladet opp igjen greiene her. I tillegg så har jeg tatt med meg en bytte med vatten, tilfellig overoppheta faktisk med dine greiene her. Men vi skal ta oss turen og så se om vi klarer å drepe han den creeper duden. Skal vi se her. Det kan bli spennende, hess. Det var så langt da. Inn her. Noe svær som et hus. Så kommer jeg til å ha masse creeper da. Til slutt her, sikkert. Han blir ikke tatt skade av. Åh, jeg må skytte TNT-en tilbake igjen på han. Ok, greit. Prøv å se om jeg får til det da. Bare med å stå her oppe. Ja, det ser ut til å gå greit enda.
så må jeg drepe alle creeperne etterpå. Så har du fått glitcha litt her, som jeg ser. Men det er vel fordi jeg er helt oppi taket her. Dette her funker bra, det. Nå har vi nesten tatt han her. Oh god damn! Come on. Come on, dude. Ja. Du slutter å kaste nå. Come on, en til. Litt til. Kom igjen. Come on. Da har vi den. Come on. Yay! Prøv å få tatt alle disse her. Samme slengen. Det er creeper også i egga, selvfølgelig. Det tenkte jeg ikke på. Så hvis jeg ødelegger egga, så kommer creeperen ut. Det er en golden key. Jeg må bort og springe og hente han. Sånn. Die. Come on. Yes. Jeg har tatt resten her nå. Så det irriterer meg da. Selvfølgelig. Siste? Nei, nesten siste. Kom an. Dei! Skal bare plukke opp alt her. Masse XP i hvert fall. Meget spent på hva som inne i den kista. Jeg så det var en creeper til. Da skal vi ta den. Yes. Er det flere? Nope. Goodie. Da skal vi ta... Automatic cargo rocket. Kult. Så ellers var det bare tull. Hva er dette her for noe? Det ser bare kult ut, liksom. Ser sånn ut. Ja, men greit. Da... er vi ferdige her. Så skal jeg ha meg en tur ned igjen på landjorda, tenker jeg. Så tar vi og fortsetter derifra i neste episode, tenker jeg. Så jeg skal komme bort og fyre av gårde i hvert fall. Så det var jo litt artig at vi klarte å ta den. Greit. Inn i raketten med oss. Er ikke det load of fuel, ja? Det må vi gjøre. Hva som dette her blir nok. Tar og putter den nok inn. Sånn. Not enough power. Kutter du med meg?
Jeg tror ikke denne power-greiene der er helt optimal, altså. Åh, nå begynner det å hakke veldig her med meg. Not enough power, og... Gjør vi sånn. Så gikk vel sola ned. Ja, selvfølgelig. Hvor mange har vi nå da? F. Vi prøver. Så får vi se hvor langt vi kommer oss. Rett og slett. Så da vil jeg bare si tusen hjertelig takk for at dere så på denne episoden. Og så får dere ha en fortreffelig kveld videre, og så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!